Nåverdi K0 av etterskuddsannuitet. La oss spørre spørsmålet, hvor stor kapital K0 må vi sette inn, altså hvor stort er innskuddet, for at vi skulle kunne ta ut kapitalen K1 ved slutten av termin 1, for at vi skulle kunne ta ut kapitalen K2 ved slutten av termin 2, og for at vi skulle ta ut kapitalen K3 ved slutten av termin 3. Så vi skal altså finne et uttrykk for K0 av etterskuddsannuitet. Det er altså målet i denne videoen her. Og vi kan da splitte opp den K0-en i K0 1, 2 og 3, slik at K0 er bare summen av dem på denne måten. Og da ser vi at K0 1, det er den brøkdelen av den totale innskuddet K0, som går med for at vi skulle kunne ta ut kapitalen K1 ved slutten av termin 1. K0 2, det er den delen av totalinnskuddet for at vi skulle kunne ta ut kapitalen K2 ved termin 2. Og tilsvarende K03 for at vi skulle kunne ta ut kapitalen K3 ved slutten av termin 3. Så la oss da finne noen uttrykk for disse tre der. K0-ene her nå, og de K-ene. For vi vet jo det at ved hjelp av renteformelen, som ser sånn ut, så vet vi at K1 er lik K0 ganger den faktoren der oppe i NT. Det betyr at den K1 der, den er lik K01 ganger 1 pluss R oppe i første om du vil, men det trenger vi ikke å skrive, den eneren. K2, den er jo lik da K02 ganger 1 pluss R, og K02 det forrenter seg i to terminer, så der er det opphøyd i andre. Mens den her, den bare forrenter seg i en termin. K03 derimot, og K3, K03, det forrenter seg i over tre terminer, så det er 1 pluss R opphøyd i tredje. Så hvis vi nå løser med hensyn på K01, så bare deler vi på 1 pluss R på begge sider her, og da får vi at K01 er lik K1, 1 pluss R. Så løser vi her med hensyn på K02 alene, og får K02 er lik. Deler vi på 1 pluss R oppe i de andre, og da får vi K2, 1 pluss R, oppe i de andre. Så gjør vi tilsvarende for K03, og får tilsvarende K3, 1 pluss R opphøyd i tredje. Så nå har vi et uttrykk for K01, det er jo dette her, K02 og K03, og så setter vi det her inn, og tilsvarende inn der og inn der, og da får vi. K0 er lik K01, som er dette uttrykket, K1, 1 pluss R, pluss K02, som er lik det der, K2, 1 pluss R, pluss K03, som er lik dette uttrykket, K3, 1 pluss R, opphøyd i tredje, og her skal det opphøyd i andre. Og da, la oss nå se på spesialtilfellet, da vi ønsker å ta ut den samme konstante kapitalen i alle tre terminene. Altså at den kapitalen vi tar ut ved termin 1, 2 og 3 er den samme. Altså spesialtilfellet. At K1 er lik K2 er lik K3, og da bare kaller vi den K uten en indeks, siden det er den samme for alle tre. Da blir denne summen her det samme som før, bare at her blir det K, K og K. Altså K0 er lik K delt på 1 pluss R, pluss K delt på 1 pluss R i andre, pluss K delt på 1 pluss R i tredje. Og det her, det er en sum. Og vi skal regne ut den summen. For vi prøver å finne et uttrykk for K0, det er det målet med denne videoen her. Men
Det her ser vi faktisk i en geometrisk rekke, fordi at hvis vi tar den ene ledde delt på den andre, så er den det forholdet konstant. La oss se nærmere på det. Geometrisk rekke. Så hvis vi tar det ene ledde delt på det andre, og vi kan ta da k delt på 1 pluss r i andre, og så en stor brøkstrekk delt på den der, som er k delt på 1 pluss r, så er det lik, da ser vi at den går mot den, og så ganger vi med 1 pluss r her, og vi ganger her med samme 1 pluss r, og da går den mot den, og den ene der går mot den ene der, slik at vi står igjen med 1 pluss r. Så det her er altså kvotienten i en geometrisk rekke. Og da kan vi se på formelen for en geometrisk rekke. Den har vi lært om i en tidligere video, nemlig at det er lik A1, altså det første leddet, som lik det der, ganger kvotienten, som er 1 delt på 1 pluss r, i nt, og så videre. Så la oss se litt på det. Så i vårt tilfelle så får vi da K0 er lik. Først så vi at det var A1, men vår A1 er jo det her, altså K delt på 1 pluss r gange, så er det K i nt. Jo, men vår K, det er jo, kvotienten er jo den der, altså 1 delt på 1 pluss r oppøyd i nt, minus 1, minus 1, og så var det kvotienten, 1 delt på 1 pluss r, minus 1. Så kan vi forenkle den her litt, og da ser vi det at vi kan gange inn den der, inn dit, for den her står jo i nevneren, og den står i nevneren, så vi kan gange den her inn, og da får vi k gange, også en stor brøkstrekk, den her som før i nt, minus 1, og da får vi 1 pluss r gange 1 delt på 1 pluss r, minus 1 gange 1 pluss r. Altså det jeg har gjort her er å bare gange inn denne karen her, inn dit. Og da må jeg gange den her med hvert av de to leddene. Og da strykes den mot den. Og da står vi bare med den eneren der nede i kjelleren, og vi får da k gange, og så en parentes, det der i nt minus 1. Og vi står igjen da med 1 minus parentes 1 pluss r. Og da ser vi at den eneren der går mot den eneren der, og vi står igjen med minus r. Og da kan vi gange med minus 1 både oppe og nede. Her nå. Når vi ganger med minus 1 opp og nede, så står vi igjen med k gange 1 minus 1 i nt delt på r. Og da er vi nesten i mål, for nå kan vi bare gange med 1 pluss r i nt på begge sider, og få k gange 1 pluss r i nt minus 1 delt på r gange 1 pluss r i nt. Så da har vi brukt summen av en geometrisk rekke, og da har vi funnet et eksplisitt uttrykk for startinnskuddet k0, eller nåverdien om du vil, for at vi skulle kunne ta ut den samme kapitalen der, der og der. Og det her, det er et så viktig resultat at vi formulerer det i en egen setning. Og den sier følgende, at dersom vi ønsker å ta ut eller tilbakebetale samme beløp K i hver termin, så må startkapitalen, det vil si nåverdien, være gitt ved denne formen. Og la oss se på det her, det er altså K0, er altså lik K gange 1 pluss r i nt minus 1, og så er det r, r, 1 pluss r i nt. Så vi ser at det er det samme som står der. Legg også merke til det som står her, at vi skal tilbakebetale samme beløp
i hver termin. Det var den forutsetningen vi gjorde her, at vi så på det spesialtilfellet at vi da kun så på samme kapital i hver termin. Så det betyr at det er den K-en der, og den K-en der, og den K-en der, de er den samme vi ser på. At det er samme kapital vi tar ut i alle terminene. Så det er bakgrunnen for denne forutsetningen for at den formelen der skal gjelde. Her er også en liten kommentar. Formelen, altså den her, forutsetter at første utbetaling skjer en termin etter at startinnskuddet, altså nåverdien, er satt inn. La oss se litt på det. Jo, den første utbetalingen, den skjer jo en termin etter at hovedinnskuddet K0 er satt inn. Så det forklarer denne formelen her, at forutsetningen her, at formelen forutsetter at første utbetaling skjer en termin etter startinnskudd. Altså, der er første utbetaling. Og så har vi 1, 2, 3 utbetalinger, og så hvis vi har flere, så går jo bare den treeren over til N, skjønner vi. Så de forutsetningene som ligger der, forutsetning 1 om du vil, og forutsetning 2 om du vil, den kan vi spore tilbake til bare ved å stirre på den figuren her, som er ganske illustrativ. Så en helt liten kommentar til slutt. Denne formelen og denne formelen er bare to helt alternative og likeverdige måter å skrive samme uttrykk på. Det er bare spørsmål om smak og behag. Og hvis vi ser her, at her, før vi ganger med 1 pluss r i nt opp og nede, så er det faktisk nettopp den formen der vi har nåverdiformelen på. Så dette her er viktig å se, at alt det som står her, det ligger veldig mye i utledningen, og det ligger ikke minst veldig mye i den figuren her. En helt avsluttende kommentar som vi synes er litt viktig. La oss se på det vi så på tidligere angående oppsparingsannuitet. Det vi gjør her, det er å sette inn et innskudd, og så fordeler vi det jevnt utover, fordeler det jevnt utover og får tilbakebetalt med K, K, K her nå. Her gjør vi den omvendte prosessen, nemlig vi setter inn kapitalen K, K, K der nå, slik at vi får en sum til slutt. Oppsparing. Så oppsparingsannuitet og etterskuddsannuitet, det er egentlig, kan vi faktisk si, omvendte situasjoner og omvendte prosesser. Som sagt, der sparer vi. Vi sparer K, K, K der, og da får vi en sum til slutt. I det tilfellet her, S3 annuitet. Her gjør vi det omvendte. Vi setter inn et stort innskudd helt i begynnelsen, som en pensjon om du vil, som et eksempel på det. Og så får vi jevnt utbetalt hver termin utover, jevnt og trutt, ut fra den store potten vi hadde i begynnelsen.